Her er lamba i full sving med å rydde. Nå går vi ned og skal sjekke. Nicoline og Bamse-Brita. De skal være med, ja. Her altså. Ser vi mastrene. Så bra. Så nå skal vi få vimpel. Så skal vi få ratt. Det blir bra, Nicoline, sant? Da har ene båten fått flagg, vimpel. Og så har vi fått ratt. Det var fint, Bamse-Brita. Ja. Fornøyd det? Nicoline er fornøyd, sa hun i stad. Og Tim Lindor. Sant? Det er bra, Cornelius. Du er fornøyd? Ja. Nicoline vil være med! Koser du deg, Nicoline? Passer du småsyskene dine? Så bra!